Kritikken har haglet mot at flere enn 100 døgnbehandlingsplasser for ruspasienter legges ned. Helse Sør-Øst har inngått nye avtaler med private aktører, og i den runden forsvinner en rekke tilbud. Blant annet må landets eneste ideelle rusbehandlingstilbud for kvinner stenge dørene etter 37 år i drift. Også Tyrili-stiftelsen mistet avtalen ved 4 av 6 enheter, og Samtun i Bø i Telemark har heller ikke fått fornyet avtalen sin. Terje Rotvelt, du er administrerende direktør i Helse Sør-Øst. Hvorfor gjør dere dette? De avtalene vi har innen rusbehandling nå, de er fra 2012. Og dette fagfeltet har utviklet seg, så da har vi gjort en behovsvurdering før vi har gått ut på et fornyet anbud for å kjøpe plasser på nytt igjen. Og da er planen å kjøpe plass eller aktivitet for omtrent samme beløp, 1,3-1,4 milliarder, men med en litt annen faglig vinkling. Ja, hva er det dere prioriterer opp, og hva prioriterer dere ned nå da? Vi har prioritert opp faglig innhold med kompetanse og bemanning. Vi har prioritert opp forberedelse i forkant, og særlig dette med integrert ettervern og oppfølging i etterkant av innleggelser. Samarbeid med kommunene, mulighet for lettere avrusning underveis, og det er mange ting som er lagt inn i dette. Men i hovedsak så videreføres et betydelig kjøp av sengeplasser. Tidligere var det 728, nå i den foreløpige tildelingen var det 631, men som du vet så gjøres jo nå siste del av denne anskaffelsen på nytt igjen, så ingenting er bestemt. Men hva er de faglige begrunnelsene, både da til å kutte noen døgnplasser til fordel for andre ting, og også kutte makstiden fra, er det 12 til 9 måneder? Det er sagt at vi, Helse Sør-Øst, vi har de lengste liggetidene hos våre private altpartner i hele Norge. Så vi har sagt at det er viktigere for å få et langt sammenhengende tilbud med oppfølging i forkant og i etterkant, men de som har behov for lange innleggelser, de vil fortsatt kunne få det utover de 9 månedene. Og bare hvis vi reduserer den gjennomsnittlige liggetiden til den helseregionen som har nest lengst liggetid, så vil dette gå helt fint. Men som sagt, vil vi gjøre individuelle tilpasninger, og de som har behov for lange innleggelser vil få det, og de fleste vil få et lengre sammenhengende tilbud ved med den oppfølgingen i etterkant som det nå legges opp til. Nå skal vi straks ha en politisk diskusjon her, men si noe om hvor fritt dere i Helse Sør-Øst og andre regioner, altså helseregioner, blander alltid det her, men i hvert fall sykehussystemet da, kan velge fritt selv, og hvor mye som kommer fra politisk hold av føringer. Vi får jo klare bestillinger og oppdrag om hva slags tjenester vi skal gjøre, men den faglige vinklingen av dette er det vi som ivaretar. Mm. Og så legges det jo mange planer og stortingsmeldinger og annet som vi må forholde oss til, men de faglige vurderingene av hva som er det beste tilbudet gjøres i regionene. Takk skal du ha, Terje Rotvelt. Du ønsket heller ikke å være med i denne debatten, men vi går til deg da. Sandra Bruflot, du sitter på Stortinget for Høyre, og dere er veldig bekymret over at disse døgnplassene forsvinner. Hva er det dere frykter? Ja, vi har advart egentlig helt fra anbudet kom ut. Det vi er bekymret for er jo at fagmiljøer som har fått folk rusfrie i flere tiår forsvinner. Vi så jo nå at både, som du sa, Tyrili, Fossumkollektivet, Samtun, Veslelien, Kvinnekollektivet, Arken, det er mange som har holdt på lenge, som har gode fagmiljøer og som får folk rusfrie. Når de fagmiljøene blir borte, og når vi i tillegg vet at folk får kortere behandlingstid, så er vi veldig bekymret for at det vil gjøre at vi får flere svingdørspasienter. At du kanskje får tid til å bli rusfri, men du må også raskere ut igjen, og vi er bekymret for at man ikke får tid nok til å jobbe med grunnene til at man ruser seg. Men nå kommer jeg på ordet regionale helseforetak, det er de som bestemmer dette, ja. Og de viser jo da til det faglige innspill, det er ikke politikk det her. Hvorfor stoler du ikke på det faglige grunnlaget som de viser til? Ja, så sier de jo også at de skal bruke samme beløp, men alt har blitt dyrere. Så det er ganske tydelig at økonomi er jo ikke helt uvesentlig det heller. Og vi har jo spurt noen ganger, hva er de faglige grunnene til at man gjør dette, når et helt rusfelt protesterer, pårørende, pasienter, de som jobber der protesterer. Og vi har egentlig ikke fått noe godt svar på det. Og så vil jeg også si da, regjeringen og helseministeren har også satt ned et eget utvalg som skal se på hva som er god rusbehandling. Det er et ganske ungt fagfelt, og jeg er ikke sikker på om noen av oss helt vet hva som er den beste rusbehandlingen. Noen trenger døgnplasser, andre trenger poliklinisk. Men når man legger ned så mange døgnplasser på så kort tid, fagmiljøet blir borte, man får mindre mulighet til å velge selv, så er vi veldig bekymret for hva det får å si for pasienter og for pårørende. Hvordan ser du på denne omprioriteringen, helse- og omsorgsminister Jan Christian Vestre? Det er veldig viktig å understreke at rusbehandling skal styrkes, ikke svekkes, og at alle som trenger hjelp skal få hjelp, og de skal få hjelp så lenge de har behov for det.
Og vi må erkjenne at deler av ruspolitikken som har vært ført i Norge i flere tiår har feilet, og det ser vi også på overdose- og dødsfallene. Så vi er nødt til å tenke nytt og annerledes. Det må være tilstrekkelig kapasitet, og det må være korte ventetider. Nå har vi heldigvis rekordkorte ventetider, og det er relativt god kapasitet. Og så er det jo da, som Helse Sør-Øst sa, et faglig spørsmål. Hvem har best utbytte av behandling i poliklinikk? Hvem skal ha dagbehandling? Hvem skal ha døgnbehandling? Og hvor lenge skal dette behandlingsopplegget vare? Og det har jeg tillit til at helsemyndighetene vurderer. Når det er sagt, så har jeg selvfølgelig merket meg det store engasjementet som et mer eller mindre samlet rusfelt har vist. Jeg har hatt flere møter med organisasjonene på rusfeltet. De har tatt opp med meg bekymringer knyttet til kapasitet. Og nå har jeg invitert Helse Sør-Øst til et møte på onsdag, og jeg skal selvfølgelig videreformidle de bekymringene. Og jeg forventer også at Helse Sør-Øst tar med seg de innspillene i sitt videre arbeid når de nå har gjenåpnet denne anskaffelsen. Ja, det er jo et par ting vi vet da, når det gjelder kvalitet og hva som funker. Vi vet jo både fra helsedirektoratet og fra kvinnehelseutvalget at det å ha kjønnsdelt og kjønnsspesifikk behandling er veldig bra, spesielt for voldsutsatte kvinner i rus. Allikevel så ser vi jo nå at det eneste tilbudet av det slaget, nemlig kvinnekollektiv Arken, står i fare for å legge ned. Så det er jo noe med at, ikke sant, selv om det kan være naturlig at døgnplasset går litt opp og litt ned, så er det en ganske dramatisk omlegging som skjer nå, når så mange fagmiljøer blir borte, og det jeg i hvert fall skulle ønske at man kunne sagt da, som helseminister, det var at kapasiteten må opp. Enten så må man ha flere døgnplasser til vi finner ut hva vi faktisk trenger, eller så bør man komme med en tilleggsanskaffelse. For faren er vel da, Vester, at noe bygges ned før det står noe annet klart til å ta imot dem som egentlig da skulle vært der hvor som det er lagt ned? Alle som trenger hjelp skal jo få hjelp. Og så er det sånn at når en kjøper tjenester fra ideelle og private aktører, og rusfeltet er jo et av de områdene der vi kjøper flest private tjenester, det er bra, det bidrar til et variert tilbud, så må dette med jevne mellomrom ut på anbud. Sånn er norsk lov, uansett hvem som sitter i regjering. Og da vil det jo være sånn at noen får fornyet tillit, mens andre taper en kontrakt og nye kommer til. Og det hører vi jo ikke så mye om da, disse nye som jo blir tildelt, for de bidrar jo også med kompetanse og kapasitet. Og så vil jeg litt tilbake igjen til dette. Hva er god behandling? Nå hører jeg jo at Sandra har moderert sin egen partileder litt, fordi Erna Solberg var ute for et par tre uker siden og mente hun kunne dokumentere at langtidsbehandling var mer eller mindre det eneste saliggjørende. Og så hører jeg du nå er mer åpen også for at her kan det være ulike faglige vurderinger, og det er litt viktig, fordi jeg vil advare mot at vi politiserer spørsmål som hører til fagfeltene. Jeg tror folk i Norge hadde syntes det vært litt rart hvis vi skulle sitte i Dagsnytt 18-studio og diskutere om kreftlegene våre skal gi cellegift eller strålebehandling eller hormonterapi. Dette er faglige spørsmål, også når det kommer til rusfeltet, og så må vi sørge for at det er nok ressurser slik at alle får hjelp. Men det er jo ikke så rart at det blir bråk når noe blir lagt ned, og man vet jo hva man har og ikke hva man får og så videre, Sandra Bruflot, men som du var inne på her, det har ikke blitt gjort om på, hva er det da, 11 år eller noe sånt noe siden sist. Tror du ikke du at det kan ha kommet ny kunnskap om rusbehandlingen som gjør at det er nødvendig å gjøre det på en annen måte nå? Jo da, og det er for så vidt greit, men når man setter ned et utvalg som skal se på det, så gjør man jo ting i litt gærne rekkefølge hvis man finner ut hva som er bra, men når man har funnet ut det, så har allerede steder blitt lagt ned. Så det er jo noe med hvilken rekkefølge man gjør ting i også, og når man bruker like mye penger, men alt er dyrere, så er økonomi vesentlig i dette spørsmålet her. Og så er ikke dette, det er ikke Høyre som protesterer, sant? Det er FO, det er Sykepleierforbundet, det er et helt rusfelt, det er pårørende, det er brukerorganisasjoner. Og det er jo fordi at veldig mange mener, i likhet med min partileder og i likhet med meg, at for en del mennesker så er tid helt avgjørende. Det er ikke kreftbehandling, det er ikke et kne. Ikke sant? Det tar tid å bygge opp relasjoner, tillit, få en rusfri identitet. Og det er derfor det blir gærent når man både legger ned fagmiljøer, legger ned masse døgnplasser og gir folk kortere tid. Fordi da vil de faktisk ikke bli rusfrie, og ja. Det er vår bekymring. Hvorfor kan dere ikke finne ut av hva som funker før dere gjøre om på systemet? Dette er jo et felt som er i kontinuerlig utvikling, og det har jo skjedd mye siden sist anskaffelse. Blant annet har jo sykehusene økt en del av sin egen behandlingskapasitet. Vi vet blant annet at Helse Sør-Øst nå har et belegg på ca. 80% på sine egne døgnplasser i de offentlige sykehusene. Mange flere pasienter får i dag tilbud om LAR-behandling, og det er flere som får det i poliklinikk, så det er jo det samlede tilbudet vi må se på. Og så er jeg helt enig at en del pasienter har nok utbytte av lengre behandling, og de
skal få lengre behandling, eller det vil si de skal få behandling så lenge de har behov for det. Men vi må ikke politisere dette til et spørsmål der vi skal sitte og bestemme Nei, hvor mange summen, pasienter skal ha lyd. Men summen da, altså man får mindre for pengene enn det man fikk tidligere, så til sammen så blir tilbudet dårligere? Nei, det er jeg helt uenig i, fordi det er like mange pasienter som før som skal få hjelp i private institusjoner, og så må vi huske på at i denne 12-årsperioden så har jo også sykehusene økt sin egen behandlingskapasitet betraktelig. Det er jo derfor vi nå har rekordkorte ventetider innen rusbehandling, og vi har også sagt veldig tydelig til sykehusene at veksten til rusbehandling og psykisk helsevern skal være høyere enn den øvrige veksten i sykehusene, så dette blir prioritert, og det skal skje gjennom et godt samarbeid mellom offentlige og private institusjoner. Det er noe her som er politisk, blant annet at regjeringen også legger opp i sin rusreform til at mer skal gjøres i egen regi. Vi har ideelle private behandlingssteder som gjør dette på en god måte i dag. Og da sier de at dette er litt også politisk, fordi man mener at helseforetakene skal ta det. Noen trenger sykehus, noen trenger å være i byen, men noen trenger også Tyrili, Frankmotune og de som nå legges ned. Og det er et politisk spørsmål om vi skal ha det mangfoldet, om folk skal ha den valgfriheten, og det blir borte. Og nå skal du ha et møte med Helse Sør-Øst neste uke, for vi se hva som blir sagt på bakrommet der. Takk skal dere ha i hvert fall alle tre, Jan Christian Vestre, Sandra Bruflot og Terje Rotfeldt, som har forlatt oss.